på jente- og guttekonflikter. Gutter banker hverandre og banner, jenter gråter. Da jeg først kom, ble jeg jo ikke ganske redd, men litt, fordi jeg hadde aldri sett lys og folk før. Men når jeg så at alle var lyset, da skjønte jeg at det ikke var noe galt med det, men jeg var fortsatt litt sånn skremt. Yndlingsspillet mitt, altså en spill, det er World of Warcraft. Det er der alle de andre er for det meste av sånn folk i klassen, da. Det landet jeg kom fra var liksom de som fant opp kruttet, og det er liksom flest mennesker som bor der, så det er liksom det da. Nesten på alle ting, nå står det jo made in China. Det er også veldig gøy da. Det jeg liker best med sin Mai-tog er å få en bekreftning på at Kong Harald fortsatt lever. Jeg drømmer om å bli modell. Faen. Jeg kunne gå, da.